Jeg er læreren deres i eliksirer, professor Slur. I dag skal dere lære å blande en legende vigenmelt mikstur. Du kommer for sent til eliksir-teamen, Potter. Utilgivelig selv for en berømthet. 5 straffepoeng til Griffin. Potter, gå til fangekjelleren og hent eliksir-ingrediensene til plassen. Ta med vigentrebark, mulig, askerot og slubbermakslin. Litt kvikt, ellers blir det straffepoeng på Griffin. Sten i deg, og kom ikke tilbake uten alle ingrediensene. Det der må være askerot. Hvor er jeg? Lurer på om Slur lurte meg. Etter det her min forhold. Vipendo! Algodora! Vipendo! Algodora! Algodora! Vipendo! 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 Det der ser ut som vigentrebark. Wingardium Leviosa! Wingardium Leviosa! Vipendo! Lumos! Vipendo! Det der må være askerot. For sent igjen, din latsabbe. Ytterligere 3 straffepoeng til Griffing burde bli en lærepenge for deg. Jeg ser du har samlet noen utfordringsstjerner, men de er nok verdiløse i mine timer, jeg er redd. Jeg avslutter timen uten deg, Potter. De andre elevene har gått til alle helgens festen. Du får vel følge etter om du absolutt må.
Harry, det er et digert troll på frifot her. Det har fått Hermine inn i et hjørne på